Jeg er på vei til Holmenkollen i Oslo for å møte en av våre mest folkekjære artister. En jente som de fleste av oss, enten vi er unge eller gamle, har et forhold til, både som skuespiller og som sanger. Nå holder hun på å forberede årets juleturné. Men i motsetning til mange andre som bruker kirkene som konserthus nå før jul, så har hun et veldig nært og personlig forhold til det hun synger om i førjulstida. Jeg har avtalt å møte Hanne Krogh i Holmenkollen kapell. Nå er det siste øvelse før hun legger ut på juleturné sammen med den amerikanske gospelsangeren Tata Vega og den norske tenoren Thomas Ruud. I år skal de ha over 30 konserter rundt om i norske kirker, og jeg er spent på om hun har tid til å ta en liten pause før det hele braker løs. Hei! Hei, Hanne Krogh, ja. Legenden. Så hyggelig å se deg. Veldig hyggelig å se deg. Du, dere øver for fullt. Ja, vi gjør det. Det er mye. Har du tid til dette da? Klart jeg har tid. Vær med deg på tur, ja. Ja. Jeg skal bare hente en varmere jakke. Vent litt, så kommer jeg. Takk skal du ha. Jeg tror jeg trenger å puste litt. Kan ikke det være godt, da? Ja, jeg tror det skal bli fint. Kjempefint. Disse folka her skal du jo være sammen med i ukesvis. Ja, nemlig. Hanne Krogh er en av våre aller største kvinnelige artister, og er allemannseie for oss som har levd en stund. Hun debuterte som artist som 14-åring, og før hun nådde konfirmasjonsalder vant hun alle europeiske hjerter da hun representerte Norge i Melodi Grand Prix. Som 20-åring spiller Hanne hovedrollen i filmen Reisen til julestjernen, som fortsatt vises hele 40 år etter utgivelsen. Sammen med Elisabeth Andreassen har Hanne braksuksess i duoen Bobby Sox, og i 1985 vinner jentene den internasjonale finalen i Grand Prix. Siden har det blitt en innholdsrik solokarriere, og etter 27 plater er hun fortsatt en ettertraktet artist. I kveld skal vi reise tilbake i tid, og vi skal starte på 50-tallet på Lambertseter, der ei lita jente flytter inn med sine foreldre i Norges første drabantby. Her kommer jeg, vet du, fra den blokka her. Nylende 7. I enkelte stunder i livet så kjører jeg opp hit, og så ser jeg på denne verandaen her. For det var vår veranda, det var vår leilighet. Og under den verandaen så kunne jeg sitte i timevis alene og leke. Og grunnen til at jeg reiser hit, det er at i perioder så har jeg hatt det sånn at jeg skulle liksom presentere meg, så var Hanne Krogh liksom ikke et navn som tilhørte meg. Det var bare sånn smykke eller et eller annet jeg tok på meg. Og da, når det blir liksom for mye suksess og for mye sånne ting som er umulig å forholde seg til som vanlig menneske, så har jeg måttet reise opp hit. Og så sitter jeg her i bilen, og så ser jeg på den verandaen, og så tenker jeg at der satt det en liten pike. Hun het Hanne Krogh, og det er deg. Foreldrene mine var akkurat kommet hjem fra Amerika. Det var bolig nede i Oslo, men så fikk de leilighet i den første drabantbyen i Norge, Lambertseter. Der flyttet de inn. Og det var nok ganske fuktig og rått. Så jeg fikk jo lungebetennelse hele tiden. Men heldigvis, akkurat i 1956, så var penicillinen nettopp blitt tatt i vanlig bruk. Så på grunn av det, så er jeg her. Det redda livet ditt. Ja, det var flere ganger de sto klar på barnehospitalet på Ullevål for å ta imot meg i døren der. Og det begynte liksom med en gang. Det var sånn, her ble jeg født også. Det er ikke sant, altså. Frem til jeg var 4, sånn ut og inn, sånn. Var det sånn helt naturlig med barnedåp, altså ble du døpt? Ja da, i Lambertseter kirke. Så mor og far ville det. Ja, de var ikke kirkegjengere. Ikke praktiserende kristne, nei. Nei, det er det du sier, ja. Ingen av dem. Men det sies jo også at noe av det første jeg sa, var at jeg løper inn til farmoren min, som da bor på Lambertseter sammen med meg, og sier at bestemamma, det sitter en engel i stolen min. Så jeg har tydelig hatt med meg en tro på at det finnes både engler og godhet. Det var jo ganske tøft å vokse på Lambertseter, da. Det var jo folk fra alle sosiale samfunnslag som møttes. Men her bodde det er 16 familier i denne blokka her. Og i to oppganger. Og vi var akkurat sånn gjennomsnitt på to barn i hver familie. Og i annen etasje bodde min beste venninne. Der bodde fru Dale. Mannen hennes... Ja, fru Dale var min beste venninne. Og mannen hennes jobbet i Kripos.
Det var en helt fantastisk familie, altså. Fru Dahle var virkelig min aller beste venninne. Og da jeg flyttet, fordi at helt fra jeg var en liten jente, så hadde jeg tatt dukkekjolene mine og alt på hodet for å bruke som hatt, da. Jeg begynte jo å opptre veldig tidlig. Så da jeg flyttet herfra, så fikk jeg silkeflosshatten etter hennes far, som hadde vært direktør i Norges Bank, tror jeg. Med gull og ornament innest. Hadde du begynt å synge her, da? Ja, det tror jeg gjorde hele tiden. Det gjorde det? Ja, det sies at jeg sto på bordet og sang før jeg visste at det var noe som het å synge. Så det gjorde jeg hele tiden. Og da vi bodde på Lammersetter, så husker jeg at jeg sto på disken i godtebutikken bort ved Ballstad og hos fru Pedersen og sang. Ikke sant. Jo, for da fikk jeg et sånn liten sånn stupedame, saltpastiller som heter sånn stupedame. Ja, ja, ja. Det var liksom, så jeg sto på disken hennes og sang da, så fikk jeg det. Så det gjorde jeg hele tiden. Jeg hadde så fantastisk fin bondegård som jeg en gang fikk. Det var dagen før julaften, for jeg hadde da kommet ut fra sykehuset etter å ha hatt lungebetennelse igjen. Jeg var 4 år gammel, og så fikk jeg presangen min dagen før. Der fikk jeg den bondegården, altså. Med disse utrolig forseggjorte figurene. Og den julen der, da jeg fikk den bondegården den på lille julaften, det står for meg som mitt aller fineste juleminne, og det tror jeg kanskje er fordi at det var den siste julen vi hadde som en samlet familie. Foreldrene mine ble skilt. Men jeg har alltid hatt veldig mye kontakt med faren min hele tiden. Og så denne lykkelige barndommen, den er ikke din? Vet du hva? Når folk spør om jeg var lykkelig som liten, så pleier jeg å si at jeg var usedvanlig lykkelig. For det var det eneste rollen som var ledig. Og så flyttet vi da til Haugesund. Vi flyttet til mormoren min. Ja. Fantastisk dame. I Haugesund? I Haugesund, ja. Begynte du å drømme om å bli artist? Nei. På noen tidspunkt? Det var det ikke. Nei, jeg visste ikke at det var noe som het å være artist. Sånn. Jeg vet du hva? Jeg har aldri hatt noen drømmer om noe. Jeg har bare gjort ting. Etter at faren har sendt inn en demokassett, oppdages Hanne av Arne Bendiksen i 1970. Den erfarne plateprodusenten gir henne mulighet å gå i studio, og resultatet blir Hannes første singel. Året etter skriver Bendiksen sangen «Lykken er», som han vil at Hanne skal synge i Melodi Grand Prix. Hanne går helt til topps i den norske finalen, og reiser til Dublin for å representere Norge i den internasjonale Grand Prix-konkurransen. Fra da så har jeg jo stått midt i spotlighten. Det var jo helt annerledes for unge artister i den tiden der. Jeg reiste jo alene til rundt i Europa og gjorde TV-show og sånn, ja. 15 år gammel. Ingen med deg? Ingen med meg, nei. Alle sier det er tøffere å være artist i dag. Ja, det kommer an på hva man sier er tøft. Og så kom jeg tilbake og ble konfirmert. En måned etter at jeg hadde representert Norge i Dublin. Men hvordan kan dette skje rent sånn karrieremessig uten at du mister deg selv? Hvordan går det an? Da var det greit, fordi at jeg hadde ett liv som artist, og mitt helt vanlige liv hjemme i Haugesund. Men så, i 72, da var det sånn at det skulle synges med stort og lite orkester, og jeg sang med lite orkester. Ja, i det norske Grand Prix. I det norske Grand Prix. Og jeg sang småting som vant, for jeg var fremdeles bare en 9.-klassing, og syntes jeg meg var kjempestolt. Tenk, jeg vant i år igjen. Så var det ikke ett menneske som sa gratulerer til meg. Ikke ett menneske. Så da sluttet jeg å synge. Da tenkte denne bransjen vil jeg ikke være med i. Etter å ha forlatt musikkbransjen ønsker Hanne å satse på teater. Hun velger derfor å søke på den anerkjente dramalinjen ved Hartvig Nissen skole i Oslo. Og som 16-åring pakker hun kofferten i Haugesund og flytter til hovedstaden. Men du kommer altså hit til Oslo uten følge av mor og far. Ja. Og det tørte og godkjente mor. Ja, hun gjorde det, og jeg har tenkt mange ganger på at jeg må jo ha revet hjertet ut av kroppen hennes. Altså. Ikke hadde vi, det var jo ikke noen mobiltelefoner, det var ikke noen skyping, det var ikke noen e-mail. Det var brev, og vi så hverandre nesten aldri. Det første året jeg bodde i Oslo, så var jeg hjemme en uke. Det var alt jeg var hjemme det året. Her, vet du, så kommer jeg til denne. Er det nissen? Dette er nissen. Hei,
Jeg er velkommen til nissen. Her levde jeg en gang. Jeg føler det sånn. Klarer du å gjenskape det? Ja, jeg føler virkelig at jeg levde her. Det var hele min tilværelse var på en måte her. Det å komme hit... Du spurte... 16 år gammel? Ja. Jeg var liksom litt pyntet, ja da. Fordi at man gjorde det i Haugesund. Man pyntet seg første dagen på ny skole. Så sto jeg akkurat her. Og jeg ble stående ved siden av en pike som så helt annerledes ut enn meg. Hun hadde nemlig hyssing i håret og en lang fotsy poncho og en skikkelig, skikkelig gammel skinnsekk på ryggen. Og der sto jeg i mine lyseblå kålfløyelsbukser og litt sånn. Og så sier hun da veldig tøff. Ja, du skal begynne på musikklinja, du vel? Nei, sa jeg. Jeg skal begynne på drama, og det ser jeg du skal også. For der sto Minken Fasheim. Og da vi gikk inn i klasserommet etterpå, så trodde hele klassen at vi hadde vært bestevenner siden barnehagen. Så hennes familie ble min familie, så det fra det øyeblikket var min tilværelse i Oslo egentlig reddet. Hva slags liv lever en 16-åring på hybel på dramalinja? Det er det de har beskrevet i den skamserien nå, er det ikke det? Jeg levde jo sånn. Gjorde du det? Jeg levde jo sånn. Jeg gjorde jo det. Akkurat det som på en måte blir angitt. For de lever jo helt uten voksen mennesker i den serien. Ja, ja. Og jeg tenker at det livet levde jo jeg. Akkurat sånn levde jeg. For de eneste jeg hadde var jo venner. Tok du ut i alle svinger? Nei, jeg tok det ikke så veldig ut. Jeg var jo ganske ordentlig. Det er man når man er veldig kjent, så er man ganske ordentlig, ja. For når du kommer hit til nissen, så er du kjent. Altså folk kjenner deg fra Grand Prix. De kjenner deg som popartist. Ja, da er jeg veldig kjent. Og det er der det begynner å bli vanskelig. Så fikk du jo god karakter. Ja, de fleste av dem var det. Ja. Mm. Og dramalæreren mente du skulle på teaterhøyskolen. Ja, hun mente det. Ja. Ja. Og så valgte du depresjonen i stedet. Ja. Eller? Jeg tror, det er veldig typisk når du blir så kjent, så ung, så er det nesten mer regelen enn unntaket at du går inn i en eller annen gang, så går du inn i en depresjon. Det er unaturlig å være kjent før du kjenner deg selv. Du er allerede på en måte definert her, og så er du egentlig der. Og det å bli definert av alle som treffer deg som noe helt annet enn det du føler at du er, det er den store vanskeligheten med å bli veldig kjent, tror jeg. Ambisjonen mens du gikk på Hartevig-Nissen var å bli skuespiller. Ja, eller planen var å bli skuespiller. Mm. Ja, det var det du søkte skolen for, og det var det du ville. Ja, absolutt. Så jeg fullførte nissen da, og gikk inn i mørket. Og søkte ikke teaterskolen. Og det halve året var veldig, veldig, veldig vanskelig. Var du fortsatt i Oslo? Jeg var i Oslo. Og begynte på forberedende og litteraturvitenskap, mens jeg jobbet på et kontor ved siden av den høsten. I denne depresjonsperioden? Ja. Så jeg gikk og fikk hjelp da. Kan du huske da hvordan du hadde det? Altså hvordan du opplevdes innenifra? Følelsesmessig? Du vet, det som skjer hvis det er depresjon, det som skiller depresjon og utbrenthet, tror jeg, er at du slutter å tenke fremover. Du har ikke noen drømmer igjen. Inne i denne depresjonsperioden din var Gud bevisst i ditt liv på noen måte i det hele tatt? Nei, jeg tror ikke jeg kom på at han kunne hjelpe meg med noe. Ikke det? Nei, det kom ikke nær meg. Selv ikke der i det mørket? Nei, det var ikke det. Du har sagt i noen sammenhenger at du nærmest levde ateistisk til du var ca. 30. Ja. Jeg prøvde å melde meg ut av statskirken. Ja, gjorde du ikke det? Jo, jeg gjorde det. Da må jeg ha vært en protest, 18 år eller noe sånt. Nei, det var litt sånn for at du hørte ikke hjemme der, liksom? Nei, ja, jeg kan jo ikke stå her. Jeg mener jo ikke noe av dette. Jeg lever jo ikke etter noe av dette. Men så sa jeg det til moren min da, at jeg ville melde meg ut. Og da ble hun altså så dypt fortvilet. At jeg tenkte, hvis dette ikke betyr noe for meg, så kan jeg gjøre det, bare bli stående der, for hennes skyld. Julestjerne, gå din vei. Som 20-åring er Hanne tilbake i rampelyset, som Sonja i Reisen til julestjernen. Hun tar opp sangen, og i 1984 treffer hun Bettan, og sammen danner jentene gruppa Bobby Socks. Jentene spiller inn to plater i Norge, og bestemmer seg for å reise til USA til den berømte plateprodusenten Bill Maxwell for å spille inn den tredje.
nå kommer jeg jo endelig tilbake til tavla di her. For nå har det gått mange år med fullstendig fravær av en høyre himmel. Og så kommer vi til 1987. For i 86 så traff jeg Bill Maxwell. Og det var bare vennskap ved første blikk. Vi bare klikket sånn. Og plutselig så er jeg omgitt av mennesker hvor deres tro handler ikke om, som jeg var vant til fra Norge, hva de på grunn av troen ikke kan gjøre. Men plutselig så var jeg i et miljø hvor det handlet om hva man på grunn av troen kunne gjøre. Noe som, det handlet ikke lenger om Guds makt, det handlet om Guds kraft. Det løftet deg opp i stedet for å tynge deg ned. For det var den kristendommen jeg kjente fra Norge, som sa, nei, det kan du ikke gjøre hvis du er kristen. Og det kan du ikke gjøre. Mens jeg kom plutselig til et miljø hvor man måtte ikke bevise noen ting. Gud bare var der. Snakker du om kirke? Nei, nå snakker jeg om det musikkmiljøet rundt Bill Maxwell. Ja, vel. Og alle de musikerne. Ja, vel. I utgangspunktet var det det viktigste for meg. Og til slutt så var det så mange ting som skjedde, at til slutt så jeg på scenen, og sluttet å mase, jeg har skjønt hva du sier. Da begynte jeg å snakke med han igjen. Vi er tilbake i Holmenkollen kapell. En kirke Hanne kjenner godt. Flottere enn dette blir det ikke, Hanne. Nei, det er på... Har du sett? Hvilken dag? Ja, hvilken dag. Det er sånn... Da forstår man faktisk at man er glad i Oslo, og at man til og med er glad i vinteren. På en sånn dag som i dag. Se med fjorden utover der, og... Det er jo bare fint der. Ja, det er et så nydelig rom. Jeg føler at jeg kommer hjem når jeg kommer inn i dette rommet her. De viktigste tingene i livet mitt har skjedd her. Ja, har det? Ja. Ja. Jeg er giftet meg her, og Sverre ble døpt her, og pappas bisettelse hadde vi her. Og så giftet jo Sverre sønnen min seg her også. Så da er liksom vi gått videre for neste generasjon. Og her øver dere til juleturné. Ja. Ja, vi har vært så heldige vi skal få lov å ha de siste øvelsene her. Og jeg gleder meg sånn. Mitt valg om å være troende, om det er et religiøst valg, men det er også et filosofisk valg. Fordi, på en måte for meg, så er alt sant og ingenting sant. Fordi vi kan ikke fange det i våre begreper og dimensjoner. Men vi kan velge vinkelen inn. Gjennom tusener av år, gjennom alle kulturer, så har religionen brått blitt tatt av overmakten og blitt smidd til våpen og brukt til undertrykkelse og maktmisbruk. Og hvor revolusjonerende var det ikke da når noen for 2000 år siden sa nei, Gud er ikke her. Gud er her. I dette lille forsvarsløse barnet født nederst på rangstigen, der er Gud. Den gjengen har jeg lyst til å være sammen med. Da du meldte til dine omgivelser at du trodde du var i ferd med å bli kristen. Ja. Og da var du jo allerede gift og hadde familie. Ja da. Hvordan reagerte de nærmeste på det? Ikke minst mannen din. Jeg tror han var veldig redd for at det i så fall skulle tilsi at jeg skulle forandre meg, tror jeg. At det skulle gjøre en stor forandring i vårt liv og i mitt liv. Jeg tror nok enkelte mennesker synes at det var litt truende i tilfellet jeg skulle forandre meg som menneske. Ble du forandret? Ikke noe sånn som bare gjorde at jeg ble forandret i forhold til mine avgivelser, det tror jeg ikke. Men det ga meg et tryggere fotfeste, det gjorde det. For meg så kan min tro oppsummeres, jeg har sikkert sagt det før, i to år. Ja takk. Større prestasjon er det ikke i det. Kanskje tre. Ja, tusen takk. Jo, men altså, og det var det jeg så der borte. At det ikke var på prestasjon. Og da tenkte jeg, ja. Ja, takk. Forholder du deg til Gud, eller forholder du deg til Jesus? Jeg forholder meg til Jesus. Ja. Ingen kommer til Faderen uten via meg, sa han. Jeg forholder meg til han.
Når kirka er full og du kommer inn og har julekonsert, er du forkynner da? Nei, jeg er ingen forkynner. Jeg er en formidler. Jeg tenker sånn at hvis folk syns det er vanskelig å gå inn i en jul og trenger et håp om at det kan bli fint, eller om de trenger trøst, eller om de trenger styrke, så håper jeg at jeg i løpet av den konserten kan formidle nettopp det. Så at de kan gå ut igjen i vinternatten og tenke, ja, dette blir en fin jul. Jeg ønsker å gi folk styrke til det, og til å minne dem, ikke minst, om hvem de er. Hvem de er, og hvor de kommer fra. For i vår tid, hvor alle nesten sitter alene oppe med hver sin laptop og holder på med noe, så trenger vi å huske hvem vi er. Vi trenger forankring mer enn noensinne. Og det vil jeg gjerne få lov å være med og gi til folk. Akkurat nå, i denne siste måneden før jul. Da ble dette nesten reisen hjem til jul. Ja, det var fint det. Så nydelig å være sammen med Anne. I like måte. Lykke til med alt du er og gjør. Takk skal du ha. Takk for denne reisen sammen. Da får jeg reise hjem, og så får du gå i gang med jobben.